Ja, godt folk, kjære venner. Det en stor glede for meg på vegne av Arendalsuka å ønske velkommen til denne debatten om internasjonalt samarbeid og EØS-avtalen. Den død, eller hva egentlig faktisk som skjer? Etter presidentvalget i USA og Trump seier og etter Brexit så har det jo kommet en helt annen trend i internasjonal politikk, nemlig at det internasjonale forpliktende samarbeidet settes under press. Her hjemme har vi også en diskusjon knyttet til den norske EØS-avtalen, og den diskuteres av mange, og mange ønsker også at den skal sies opp. Det med internasjonalt samarbeid, forpliktende internasjonalt samarbeid, har jo vært en trend gjennom mange, mange år knyttet til mange ulike felt. Knyttet til menneskeretter, til klima, til miljø, og ikke minst handel og sikkerhet. Men er det da sånn at den trenden internasjonalt nå er at det internasjonale forpliktende samarbeidet som vi også inngår i, settes det under press? Her tar vi debatten, en av de viktigste debattene i vår tid, og vi er veldig glad for å ha et meget kompetent panel, og er veldig glad for å gi ordet til Terje Svabø, som skal ta oss gjennom dette. Vær så god, Terje, podiet ditt. Takk, takk. Takk skal du ha, Øystein, og hjertelig velkommen alle sammen. Det en viktig debatt vi skal ha. Det en stor glede for meg å introdusere han som skal ta oppspillet til debatten, og han skal selvfølgelig også få lov til å være med i debatten. Jeg synes altså at Thorbjørn Jagland de siste 10 årene som generalsekretær i Europarådet har gjort en enestående innsats, ikke minst for menneskerettighetene i land hvor det trengs en innsats. Så jeg synes dere skal ønske Thorbjørn hjertelig velkommen til Arendal. Thorbjørn Jagland. Ja, tusen takk. Takk for at jeg ble invitert til å si noen ord om et veldig bredt tema, men jeg vet at det meste av debatt om internasjonal politikk i Norge snører seg inn til Europa og deretter til EU fra tid til annen, og hele tiden om EØS. Og jeg vet at det ikke lett å overbevise folk og gjøre inntrykk på folk i dette spørsmålet. Jeg husker en gang da vi hadde folkeavstemning i 1994, da var jeg partileder og Gro Harlem Brundtland var statsminister, og vi fant ut at vi måtte gjøre et stunt opp i Nord-Norge, i Finnmark. Og det stuntet gikk ut på at Gro skulle komme inn i et hus i en samefamilie, liksom, sånn helt uanmeldt, de skulle ikke vite noe om det. Og dette her skulle da gjøre stort inntrykk på den familien selvfølgelig, og bringe mediefokus over hele landet. Og Gro kommer inn da, med sin håndveske og sånn, og så sitter en eldre dame der inne i stua, og så sier hun, «Hva farsken du ligner på Gro Harlem Brundtland?» Jeg har lyst til å ta utgangspunkt i det som skjer akkurat nå med brexit. Fordi det har i stor grad med debatten om vårt forhold til EU og EØS å gjøre. For jeg kjenner det som ligger bak, og de strømningene som ligger bak det som førte til at de ville ut av EU. For før det så gikk det britiske konservative partiet inn for noe annet under den samme parole, nemlig å bringe beslutningene hjem fra Europa. Og det var at de ville melde seg ut av Europarådet, gå ut av den europeiske menneskerettighetskonvensjonen og dermed bli fri fra avgjørelsene i den europeiske menneskerettighetsdomstolen. Det var Theresa May som stod bak dette, fordi det hadde vært en del dommer i Strasbourg som gikk Storbritannia imot, og så sa de, nå må vi ut av dette. Så hadde de ikke tenkt på et viktig forhold, nemlig at hvis Storbritannia gikk ut av den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, så ville fredsavtalen om Nord-Irland bryte sammen. Fordi artikkel 1 i fredsavtalen om Nord-Irland, der står det at den europeiske menneskerettighetskonvensjonen gjelder for hele befolkningen i Nord-Irland. Og den veldig populær, fordi det innebærer jo at når det i den konvensjonen, så kan du klage til
menneskerettighetsdomstolen i Strasbourg. Så når det kom på tapetet, så begynte det britiske konservative partiet å få kalde føtter, for de forsto at hvis de gikk ut av konvensjonen, så ville Nord-Irland fortsette å stå der, og sjansen for gjenforening av Øya, den irske republikk og Nord-Irland vil selvfølgelig komme på dagsorden med en gang. Det samme gjelder for øvrig for Dayton-avtalen for fred i Bosnia-Herzegovina, at menneskerettighetskonvensjonen, det punkt nummer én, den gjelder for alle mennesker. Så kom det til Brexit. Samme problem oppstod, som dere kanskje har sett på mediene. Hovedproblemet er jo at hvis Storbritannia melder seg ut av EU, så vil det oppstå en grense mellom Nord-Irland og Irland, som nå er åpen på grunn av at de er med i EU, og på grunn av at de er med i Schengen-avtalen. Men hvis Storbritannia melder seg ut av EU, så må man nødvendigvis gjenopprette grensen mellom Nord-Irland og Irland. Og det er et av de punkter som er det vanskeligste for britene. For igjen så reiser spørsmålet seg for Nord-Irland. Skal de da gjenforene seg med den irske republikk, eller skal de gå med Storbritannia ut av EU? Men de fleste vil jo selvfølgelig være i EU. Og det samme gjelder Skottland. Så hvis Storbritannia går ut av EU, så er det stor sjanse for at Skottland også bryter med unionen, altså den brittiske unionen, og går ut og heller vil være i EU. Jeg nevner dette fordi hvis Norge, nå tror jeg ikke det vil skje, men hvis Norge skulle finne på å gå den samme veien, å gå ut av EØS-avtalen, så får vi samme problem. Nemlig vi vil få en grense mellom Norge og Sverige. Og passavtalen, den nordiske passunionen fra 1954, vil ikke lenger eksistere. Vi har jo hatt passfrihet i Norden siden 1954. Men blir Norge frakoblet det indre markedet og EU, og Sverige forblir i EU, så må vi nødvendigvis gjenopprette en grense mellom Norge og Sverige. Og jeg har bare lyst til å forklare hva det er vi snakker om, for de som kommer etter meg vil sikkert gå inn på mange detaljer som ikke jeg er blandet seg så mye inn i, men vi må være klare over følgende. Hvorfor vi har EØS? Og det er jo at EF, det heter jo det europeiske fellesskap, det gikk fra å være en tollunion og et frihandelsområde til å bli en europeisk union. Og det innebar at man fikk et såkalt indre marked som man ikke hadde hatt før. Det var bare EU var en tollunion med felles tollgrense. Så lagde man det indre markedet som innebærer at man har samme regler for handel og økonomisk virksomhet for alle landene. Samme lover for alle land. Og det kom jo selvfølgelig fordi at økonomien hadde blitt mer og mer sammenvevet. Hvorfor skulle man da ha forskjellig lovgivning for økonomisk handel og økonomisk virksomhet i alle disse landene? Så man fikk det indre markedet, og da åpnet seg en ny utfordring for Norge, for vi hadde jo en avtale med EU som gikk på 12, men det var ikke lenger 12 som var problemet. Problemet ble hvordan kunne Norge være med på dette felles indre markedet med felles lover? Så man måtte finne opp EØS-avtalen, som da kort og godt sier at Norge er en del av dette indre markedet, har de samme lover, samme regler, og vi kan handle fritt på det markedet.
Det var det som ble EØS. Og i tillegg som følge av at vi fikk det indre marked med de felles regler internt for hele EU-området, så fikk vi også Schengen-avtalen, som innebærer at vi åpner grensene. For når man har felles regler, så er det ikke noe god idé å ha stengte grenser eller grensekontroll sånn som vi hadde før. Så i dag så kan du suse gjennom Europa. Du kan handle. Og du kan reise. Du har de samme standarder, de samme regler. Og du kan reise fritt. Og til og med i de aller fleste land med samme mynt, euroen. For euroen ble også skapt som følge av det indre marked, for når man har et indre marked med felles regler, så er det like godt å ha en felles valuta. Så alt dette her er Norge med på. Vi fikk EØS-avtalen. Den var egentlig ment som en overgangsavtale, fordi Norge hadde søkt om medlemskap, og i mellomtiden så måtte man ha et arrangement som knyttet Norge til dette indre markedet og de åpne grensene. Men som en tidligere stortingsmann, Oddvar Bakken, sa, alt som er midlertidig, det er ikke noe som er mer permanent enn det som er midlertidig. Og det har jo EØS-avtalen vist seg å være. Så vi står overfor da en situasjon som ble skapt som følge av denne indre utviklingen i EU, og at vi ville være med, men vi tapte folkeavstemningen, og derfor så har vi EØS-arrangementet i dag, som har fungert godt. Det kan kritiseres mye, mange ting. Men hovedspørsmålet, dere, det er følgende. Skal vi gå inn i en situasjon som vi har sett er kaotisk og veldig ødeleggende for Storbritannia? Skal vi forsøke oss på det? Eller skal vi holde på det vi har og utnytte de mulighetene på en kanskje bedre måte enn det som vi har gjort til nå? Og det andre punktet er jo, skal vi ved å gå ut av EØS bidra til enda større problemer i EU, i Europa? For det er det vi vil, og jeg vil avslutte med akkurat det punktet. For hvis vi ser på hva er Europa? Det er et geografisk kontinent, det er så. Men det er først og fremst et kontinent bygd på institusjoner som sprang ut av den andre verdenskrigen. Man fant ut at man måtte bevege seg vekk fra nasjonalisme til internasjonalisme og begynte å bygge institusjoner for denne internasjonalismen. Det første som kom var den europeiske menneskerettighetskonvensjonen. Den danner fundamentet for alt annet, fordi den liner opp standard, juridiske standarder som alle må holde seg til. EU hadde ikke kunnet eksistere uten den europeiske menneskerettighetskonvensjonen. For eksempel hver gang EU har utvidet antall medlemsland, så har de medlemslandene måttet knytte seg til den europeiske menneskerettighetskonvensjonen og være under den europeiske menneskerettighetsdomstolen, altså det systemet som jeg er sjef for, før de kunne bli medlem. Og det står i Lisboa-traktaten at EU skal melde seg inn som fullt medlem av Europarådet og bli underlagt Europakonvensjonen og domstolen. Rett og slett fordi dette er den logikken som er den eneste holdbare som binder alt sammen. Og så har man da på grunnlag av dette fått det som jeg forklarte om, EU, det indre markedet, de åpne grensene og euroen. Så dette er et byggverk som ble skapt av nødvendighet etter den andre verdenskrig. Vi er med på det gjennom EØS-avtalen. Jeg kunne ønske at vi var fullt medlem av EU, men det er en helt annen debatt. Men jeg synes ikke Norge skal eksperimentere med dette og gå inn i de samme problemene som det britiske konservative Arbeiderpartiet har ført Storbritannia inn i. Jeg synes vi skal fortsette å være medlem av denne familien. Takk. Tusen takk skal du ha, Torbjørn. Du har lagt en klar ramme for debatten, og vi gir en applaus til panelet.
Det er Sigbjørn Gjelsvik fra Senterpartiet, Anniken Huitfeldt fra Arbeiderpartiet, Christian Tybring-Gjedde fra Fremskrittspartiet, Audun Halvorsen som er statssekretær i UD, Hans Christian Gabrielsen, sjefen i LO, og hans kollega i NHO, Ole-Erik Almlid. Vi skal altså diskutere om vi står overfor en helt ny internasjonal dagsorden på grunn av hva som skjer. Vi skal innom hva brexit betyr, vi skal snakke om EØS, som Torbjørn akkurat var inne på nå, og vi skal ha en veldig kort avsluttende runde, hvorfor i all verden vi ikke har en EU-debatt i Norge. Den tror jeg blir kort. Blir ikke det, Anniken? Vi får se. Vi får se. Står vi overfor en helt ny internasjonal situasjon? Det er jo det. Altså, Jagland snakket... Hun er medlem av utenrikskomiteen og forsvarskomiteen, som dere kanskje vet. Vær så god. Altså, Jagland snakket nå om 90-tallet. Den gangen så vi en utvikling positivt. Demokrati over hele verden. Nå handler internasjonale spørsmål veldig mye om å holde på det vi har. Altså NATO-forpliktelsene, atomavtalen. Så fra å være i en situasjon hvor vi så en utvikling som gikk fremover, så handler det nå om å holde på det vi har, også EØS-avtalen, som vil være en ulykke hvis vi begynner å tukle med. Sigbjørn Gjelsvik fra Senterpartiet. Er det en ny internasjonal situasjon vi står oppe i? Ja, det er det definitivt, og jeg synes jo det var veldig interessant å høre på Torbjørn, men jeg synes jo også han burde ha reflektert litt mer rundt hvorfor en står i den situasjonen som en står i dag med både brexit, men også klar motstand mot den vei som EU har gått internt til mange EU-land. Og det er jo fordi at den europeiske integrasjonen, det er mange som ikke er enige i det. Både fordi at det svekker folkestyret, men også fordi at den opplever at den selv i sitt eget liv ikke får det bedre, at det noen som rykker ifra, og at det behov for andre løsninger enn det som har vært før. Og derfor så tenker jeg angående brexit, altså britene må jo løse opp i sine egne problemer, og det beste vi kan lære av brexit er jo at vi aldri må gå inn i EU. Ikke sant? Jo, men det er jo det, i stedet for å gå inn i EU og skjønne at det var en dårlig idé, og så prøve å komme seg ut igjen på best mulig måte. Ja. Nå skal vi ta brexit etterpå, men er du bekymret over uroen i Europa og verden i dag? Ja, jeg er bekymret over den. Og det som framfor alt bekymrer meg er jo at europeiske ledere og ledere i land etter land ikke tar det på ordentlig alvor. Og ser det at det faktisk må styrke folkestyret og sørge for å ta vare på nasjonal styring i nasjonalstaterne. For det er noe av det som Norge har vært opptatt av, historisk sett. Ja, det å delta aktivt i internasjonalt samarbeid. Torbjørn Jagland er jo selv et veldig talende eksempel på det. Det er jo også sentrale posisjoner i NATO. Vi deltar aktivt i FN, mange andre organisasjoner. Men samtidig så gjør vi jo det som et selvstendig land. Og det at vi har nasjonal råderett på viktige områder innenfor energipolitikk, finans, det at vi kan styre vårt eget land til beste for norske interesser samtidig som vi deltar aktivt i internasjonalt samarbeid, det mener jeg har vært det som har vært viktig i den norske tradisjonen, og derfor så har det også vært viktig å ikke bli med i EU og underkaste seg det systemet der. Er du bekymret, Tybring-Gjedde? Du representerer Fremskrittspartiet Oslo. Ja, absolutt. Jeg er bekymret, og det var interessant å høre på Jagland, og det var mange kloke ord der. Men det er som eliten taler til folket, og man mister kontakten med folk når man er så kategorisk på hva som er riktig retning. Når man opplever at fellesskapet forvitrer i nasjonalt, man føler at man mister kontakten med sin egen nasjon, sitt eget språk, sin egen kultur, og når EU utvikler seg og utvider seg så raskt, så skal EU være veldig varsom med det. Og vi ser tendenser nå, som jeg mener er et signal på fremtiden, og den nære fremtiden i hvert fall, den resesjonen som er i ferd med å spre seg økonomisk, og får veldig store konsekvenser for mange, mange ting. Brexit, Donald Trumps raske beslutninger uten å konsolidere med andre, og du ser også, man sliter for eksempel med skatter og avgifter, det er hva jeg kaller det klimahysteri som skjer, du får nye skatter og avgifter, du kommer til å få begrensninger i produksjon av ulike varer som bil, oljeproduksjonen skal begrenses. Dette får økonomiske konsekvenser, ikke bare for Norge, men for hele Europa, og jeg frykter fremtiden når det gjelder, jeg tror vi får en kraftigere resesjon økonomisk nå, som vil få nasjonale følelser til å oppildne. Er man bekymret i UD, Audun Halvorsen, du er statssekretær fra Høyre? Bekymret et stykke på vei, vil jeg si. Fordi vi ser, altså som Øystein Djupedal egentlig oppsummerte det veldig godt innledningsvis, vi ser at forpliktende internasjonalt samarbeid er under press, og det gjelder egentlig på alle områder. Det ser vi i veldig mange av de institusjonene som har vært etablert de siste 70 årene, som også Jagland er inne på. Vi ser det i FN-systemet. Vi ser det i internasjonal handelspolitikk, vi ser det i sikkerhetspolitikken, og vi ser at det er under press fra ulike vinkler, ulike aktører.
Vi ser at makt flytter seg. Det betyr at land som vi kanskje ikke har det samme interesse og verdifellesskapet med, spiller en større rolle I det internasjonale systemet. De prøver å påvirke for eksempel organer og prosesser I FN I sin retning av sitt politiske og økonomiske syn. Og vi ser også en situasjon hvor vår viktigste allierte gjennom 70 år, USA, frivillig gir fra seg lederskap I mange av disse institusjonene. Og det klart det institusjoner som bygget for I realiteten amerikansk lederskap, og som avhengig av sterkt og konstruktivt amerikansk lederskap. Er du og utenriksministeren oppriktig frustrert over den amerikanske presidenten? På en del områder, ja. Og så det mange områder hvor amerikansk politikk veldig gjenkjennelig, konsekvent over tid. Norge har et godt bilateralt forhold til USA, det skal vi fortsette å ha. Men det klart på områder som internasjonal klimapolitikk, handelspolitikken, så vi uenige I den amerikanske strategien, og det gir vi også uttrykk for. Og regjeringen har også nå nylig lagt fram, rett før sommeren, en stortingsmelding om det multilaterale systemet, og hvordan vi jobber for å både bevare det multilaterale systemet og reformere det multilaterale systemet. Og som Huitfeldt sier også, det handler nå dessverre I veldig stor grad om å forsvare det som etablert og det eksisterende, kanskje I vel så stor grad som å ha skyhøye nye ambisjoner. Anniken? Altså, vi jo et lite land, så vi jo enda mer enn andre avhengig av at det internasjonal orden, at konflikter mellom stater, det løses I internasjonale organer, ikke gjennom den sterkeste rettsrett. Men grunnen til at det opprør og manglende tillit til politikere I veldig mange land, men jeg henger sammen med økende ulikhet. At I et land som Tyskland, for eksempel, hvor det mer uro, så har ikke de fattigste hatt noen levestandardsøkning de siste årene, mens de rikeste rykker ifra. Og hvis vi ser på mange EU-land nå, når vi har fått et større arbeidsmarked, og I Norge så har vi gått fra ca. 5.000 til 200.000 arbeidere fra Østeuropa. Det jo bra for norsk næringsliv. Men hvis vi ikke hele tiden treffer tiltak som tar vare på det som standarden I norsk arbeidsliv, så vi ute og kjører. Så vi sier velkommen til utenlandsk arbeidskraft, men på en betingelse. I Norge gjelder norske lønns- og arbeidsforhold. Ja. Torbjørn Jagland, du skal selvfølgelig få lov til å kommentere det for deltakerne her sier om det, men jeg vil også stille deg dette spørsmålet. Ser vi en utvikling nå som grunn til bekymring ved at vi har en president I USA som overlater det internasjonale initiativet til Beijing og Moskva? Ja, det helt oppenbart. Det noe alle sier. Men hvis jeg får lov, det noe som ligger forut for Trump, og som vi ikke snakker om. Og det en sammenhengende, systematisk brudd på internasjonal lov fra mange aktører, som har skapt det kaoset rundt Europa som vi I dag ser. Og de som skyldige I dette, det de som fikk ansvaret I FN-pakten etter 2. verdenskrig, nemlig Sikkerhetsrådets medlemmer, der det står I artikkel 24, kapittel 5, landene I FN overdrar ansvaret for verdens fred og sikkerhet til Sikkerhetsrådets medlemmer. Og de handler på vegne av alle medlemslandene. Men la meg bare ta, det tar 30 sekunder, ta en oversikt. Sovjetunionens invasjon I Afghanistan, totalt uten sikkerhetsrådsautorisasjon. Iraks invasjon I USAs invasjon I Irak, det samme. 1 million mennesker drept og flyktninger. NATOs bombing som gikk langt lenger enn FN-mandatet. Sammenbrudd I den libyske stat. Borgerkrig I dag. Irak skapte skisma og borgerkrigen mellom sunni og shia-muslimer, som ble overført til Syria. 2 millioner flyktninger I leiren I Libanon, 2 millioner I Beirut. Alt dette skapt fordi Sikkerhetsrådets medlemmer kun tok hensyn til sine egne interesser, og skapt et kaos rundt oss som vi nå sliter med, og som skapt politisk kaos I veldig mange land. Så Trump, ja, han bare viderefører en linje som dessverre fikk utbrukt seg alt for lenge, og nå har vi
et sikkerhetsråd. Vi har fem faste medlemmer, atommakter, som ikke engang forsøker å oppfylle sitt mandat. Mm. Altså, Jagland, jeg vil bomme litt her, for du glemmer folket. Du later som at det ledet kommer fra et sted. Det kommer ikke fra at noen plutselig finner på noe I en farten. Det et press underfra og opp. Og det sånn, du snakker ovenfra og ned, for du har vært der oppe hele tiden. Og derfor får du den... Jeg sier ikke at det nødvendigvis at det du sier feil, men du glemmer en dimensjon der. Det kommer, altså, ledelsen kommer ikke av seg selv. Det kommer at noen har stemt dem inn. Ja, men folket kommer I hvert fall ikke fra ditt parti. Men Tybring-Gjedde, jeg snakker om det som internasjonal lov. Og hvis vi ikke forholder oss til internasjonal lov, så går det så galt som det jeg forklarte. Og jeg kan ta en konkret sak nå, hvorfor man ikke forholder seg til internasjonal traktat, som den europeiske menneskerettighetskonvensjonen I spørsmålet om kvinnene hjem fra leirene. Norge har garantert den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, det innført I grunnloven selvfølgelig også, at alle norske statsborgere har rett til en rettferdig rettegang. Mm. Det grunnpilaren I rettssystemet. Så du statsborger, så har du krav på å få rettergang I hjemlandet, og du har krav på å få straff. Du har ikke krav på å bli kjent skyldig, okay. men rettergang. Dette en internasjonal forpliktelse som man totalt ser bort ifra, og som selvfølgelig da fører oss på uvær. Gjelsvik. Altså for først når det gjelder Trump, så ikke tvil om det at veldig mye av årsaken også I USA til at Trump ble valgt, jo at det store grupper av arbeidende fattige, altså det folk som ikke bare ett år eller to år som Hans Christian ville ha blitt rasende på, men så over tid ikke har sett reallønnsøkning, ikke sant? Og som blir provosert, ikke sant? Og som også stemmer. Og som må da håpe at Trump kan bety en forskjell til det bestående. Men det som jeg helt enig med Torbjørn Jagland I, det jo at vi, altså det viktig å styrke FN og stå vakt om FN og de institusjoner som bygd opp der, og at vi ikke sørger for at det regionale samarbeid og samarbeid av vilje, at det det som skal styre verdensorden, men at vi faktisk, som et land med de tradisjoner vi har, bidrar til å bygge opp om FN-samarbeidet. Mm. Vi skal bringe debatten videre og bevege oss også I konsekvenser for Norge ut fra denne internasjonale situasjonen, og da spesielt se på London med brexit. Og da vil jeg bringe inn Hans Christian Gabrielsen og Ole-Erik Almlid fra LO og NO. Det som skjer med brexit, hva betyr det for Norge, Almlid? Det betyr ganske mye, men la meg begynne et annet sted. Den uroen som du ber oss debattere, den berører veldig stor grad bedrifter I Norge. Dette en uro som berører oss alle, og bedriftene kjenner nå på at det en situasjon internasjonalt som rammer de. Vi har flust av bedrifter I Norge som handler med verden rundt oss. Det egentlig kjernen I norsk næringsliv. Det hvordan vi som en liten kompetansebasert ressursbasert økonomi har handlet med verden rundt oss. Så når det blir usikkerhet internasjonalt, så rammer det også bedriftene. Og da klart at da blir det enda mer usikkerhet hvis vi begynner å stille spørsmål om EU-avtalen, som man kjenner litt på I disse dager. Men for å ta det brexit-spørsmålet ditt, Terje. Det mange bedrifter som I handel med Storbritannia. Altså det vår største handelspartner, hvis vi ser på land. Og mange bedrifter har brukt mye tid nå på å forberede seg, men vi ser også at det fortsatt mange som ikke forberedt, og man nå kan forvente seg køer inn med blant annet trailerlass med laks. Så dette litt for spennende. Og vi må jo si at ved Boris Johnson ved roret, så tror jeg ikke vi skal være mer optimistisk, så høsten kan bli tøff for oss. Mm. Og høsten kommer også til å vise for oss, det ene det økonomiske aspektet, det andre at du først, det gangen ser et land som trekker seg fra det europeiske samarbeidet på den måten. Og det bør også være et skremmeskudd inn I EØS-debatten for de som fortsatt synes det riktig å dra Norge ut av EØS. Det vi skremt over, og jeg må jo si at vi trenger ikke britiske tilstander I Norge. Det nok i Storbritannia. Hans Christian Gabrielsen. Ja, jeg går litt tilbake også, og starter med det som var oppspillet og debatten nå innledningsvis, fordi mye av årsaken til det vi nå ser, om det Storbritannia, USA, europeiske land, handler nettopp om det faktum at det en stor
andel av det du kan kalle vanlige folk som ikke føler at de har opplevd eller dratt nytte av den globale handelen. Snarere tvert imot, de har blitt left behind, som de sier. Storbritannia et godt eksempel på det. Og dette jo ikke noe som har startet nå de siste årene. Dette jo et resultat av årelange politiske valg, politiske nasjonale valg, rett og slett, som har bidratt til større forskjeller. USA, helt akkurat det samme, hvor du ser at store grupper i USA ikke har hatt reallønnsvekst siden 70-tallet nesten, og hvor de føler at det globale systemet virker mot dem. Og så det selvfølgelig ledere, politiske partier, som da finner det opportunt å peke ut og opp på andre som årsak til det faktum at de ikke har en nasjonal politikk for å bidra til å løfte alle opp. Så det veldig alvorlig det som skjer for et land som Norge, en liten åpen økonomi, at WTO i ferd med å bryte sammen, at USA trekker seg ut, at FN-systemer, at internasjonale systemer som jo så viktige for små land, så det ikke blir den sterkeste rett, i ferd med å svekkes. Men det vi har en veldig god tradisjon for i Norge, det litt kjedelig egentlig, men jeg synes... jeg siterer Thorvald Stoltenberg i det, kompromissets skjønnhet, som han kalte det. Vi har tradisjon i Norge for å klare å finne det som kanskje litt kjedelig, noen nasjonale kompromisser. EØS-avtalen et sånt kompromiss. Ikke sant? Det jo fortsatt en stor motstand mot norsk EU-medlemskap. Men det altså en ditto stor oppslutning om EØS-avtalen etter 25 år. Og det sier noe om robustheten i den type kompromisser, slik at vi unngår nettopp den type handlingslammende splittelse som vi nå ser. Det var en fin, overtyre, for vi skal ta EØS litt senere, men det var helt greit, Hans Christian, absolutt. Hvordan forbereder dere i UD på, det kan bli en hard brexit, kanskje mest sannsynlig med han som blitt statsminister nå, hvordan forbereder dere Norge på dette? Det klart, brexit et av de spørsmålene som har opptatt norske myndigheter, og ikke minst UD og NFD, altså Nærings- og Fiskeridepartementet, mest de siste årene, vil jeg egentlig si. Det har vært jobbet ekstremt mye med dette. Vi godt forberedt fra norske myndigheters side. Vi har inngått avtaler med Storbritannia som kan dekke både en brexit med avtale, hvor du får en avtale mellom EU og Storbritannia, og en hard brexit. Det betyr at vi har en overgangsavtale på varehandel, for eksempel. Vi har en avtale om borgernes rettigheter, altså norske borgere i Storbritannia, britiske borgere i Norge. Og vi har en avtale om helt sentrale områder som lufttransport og maritimtransport og så videre. Men det klart, allerede så ser vi jo at nettopp den usikkerheten som ikke minst Ole Erik inne på, som skapes nå hos norske bedrifter, altså hva kommer til å skje i praksis den 1. november, den har jo i seg selv konsekvenser økonomiske for norsk næringsliv. Ikke sant? Så uansett hvor godt forberedt vi fra myndighetshold, og vi godt forberedt, så får du denne usikkerheten som utrolig uheldig. Og derfor så det også viktig at norsk næringsliv, norske bedrifter, forbereder seg godt. Vi har en god dialog med, ikke minst, NHO-systemet og deres medlemsbedrifter på dette, hvor vi jobber tett sammen og prøver å forberede best mulig, og det jo rent om praktiske ting. Og så det jo, som du sier, sånn som den politiske utviklingen har vært i Storbritannia, så jo dessverre en hard brexit mer sannsynlig enn den var bare for noen måneder siden. Hvordan ser lederen i utenriks- og forsvarskomiteen på dette da? Altså, jeg jo bekymret for hva som kan skje dersom vi får en brexit uten en avtale. Men jeg tror det også viktig for den nasjonale debatten å forstå hva den britiske EU-debatten handler om. Gabrielsen snakker her om at vi har kompromisskultur i norsk politisk kultur, men det som i britisk arbeidsliv, da, det veldig stor motsetning mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. Og det var veldig få nasjonale tariffavtaler, sånn som LO og NO har her. Når det kommer veldig mange arbeidere fra Østeuropa inn, og veldig få av dem omfattet av nasjonale tariffavtaler, da dumper lønnsnivået. Og da øker motsetningene i det britiske samfunnet. Det andre at britiske politikere veldig ofte har skyld på EU for beslutninger de selv har tatt. Og spesielt i det konservative partiet så sier det, ja, det EUs skyld.
Og jeg ser jo tendenser til det også i Norge, og jeg veldig bekymret for det. Altså, Nei til EU deler ut en brosjyre her under Arendalsuka om at SFO-prisene vil øke med EØS. Altså, det tøv. Og her gir man altså EØS-avtalen skylda for noe som egentlig bestemt av norske lokalpolitikere og norske stortingspolitikere. Så den tabben må vi ikke gjøre her. Mm. Gleder du deg til brexit, Gjelsvik? Nei, men altså, det som jeg tenker utrolig viktig når det gjelder brexit, det faktisk ta på alvor det som, altså det over 17 millioner briter som stemte for å gå ut av EU. Mm. Og ta på alvor det, og for første så mener jeg at altså, regjeringen har jo håndtert det her utrolig uklokt. For første så gikk jo Erna Solberg ut før avstemningen og advarte britene mot å gå ut av EU. Det kan hun gjerne mene, men altså det å blande seg inn i den britiske debatten på en måte særdeles uklokt. Og når britene i etterkant og har ønsket at til initiativ for et nærmere samarbeid med Norge, så har de også i flere sammenhenger blitt møtt med en kald skulder fra norsk side. Altså det som det britiske folk har gjort, er jo det samme som flertallet norske folk har sagt, at den ikke vil være med i EU. Så skapte det noen større utfordringer, for at jeg først var medlem av EU i mange år, og nå skal komme seg ut igjen. Så at vi bør jo, altså som Ole Erik sier, sant? Altså det enkeltland i verden som vår viktigste handelspartner, vi har stor eksport til Storbritannia. I tillegg så det en nær alliert. Vi deler havområdet med britene. Så sånn det å ha en mye mer aktiv holdning overfor britene, inviterer de til EFTA dersom de ønsker å komme tilbake til den organisasjonen som vi startet sammen. Altså, vi må se at britene et land som vi historisk sett har lent oss mye på. Det et viktig land for oss. Mm. Og når jeg går ut av EU, så blir det enda viktigere enn før. Og vi må se mulighetene for oss som land som ligger der. Tyving Gjedde. Ulike når man snakker om reallønnsveksten, der mange ikke har opplevd dette, men man må også da se på både på arbeidsinnvandringen, som en del av det, og det skulle da være det solidaritetsprinsippet om at folk som da, land som da ikke var så velstand som oss, de skulle komme og jobbe hos oss, for å da øke velstanden hos dem, slik at det blir mer utjevning. Men så har vi også hatt en innvandring fra andre deler av verden, som også har bidratt til dette gapet mellom reallønnsgapet. Mm. Det må vi også ta med. Men i stedet for å se på brexit som noe negativt for Norge, så kan du se det på som en mulighet. Jaha. Nå har Trump vært ute med, til Boris Johnson sagt at han ønsker en frihandelsavtale mellom Storbritannia og USA. Det en avtale vi kan henge oss på. Mm-hmm. Vi kan også ha med Kanada, og da har du fire nasjoner som relativt kulturelt sett like. Vi har språklig, kan snakke ganske samme språk, og vi kan faktisk få et marked som like stort som EU uten Storbritannia. Altså en frihandelsavtale mellom Kanada og USA, Storbritannia og Norge? Og Norge. Det en nordatlantisk frihandelsavtale som absolutt en mulighet som vi bør se på, og som kan gjøre positivt for Norge og enklere å samarbeide. Storbritannia vår fremste handelspartner, og der altså mulighet til å lage det. Det bør ikke da si at EUS skal forsvinne, det ikke det. Det kan være i tillegg, men der har vi en mulighet som vi kan bruke og som vi kan utnytte, og jeg tror det kan være bra for Norge. Hva sier jeg noe til det? For det første så hører jeg jo at hadde vi eksportert trepartmodellen ut i verden, så hadde det løst det meste. Det synes jeg en god læring av dette. Men for å svare litt alvorlig på spørsmålet ditt, det vi opplever nå, at det en mye mer bilateral tilnærming enn en multilateral tilnærming i verden, det bra at regjeringen tar hensyn til det, i betydning at man går i god dialog med Storbritannia, og så videre. Men faren med det, er at et lite land som Norge faktisk da mister innflytelse, og miste en forutsigbar relasjon til landet rundt seg. Det berører jo naturligvis bedriftene, men det berører i stor grad det norske samfunnet langt utover det. Også dette med frihandel. Ja, jeg mener at i stedet for å bruke masse tid på å diskutere her om vi skal ha en EØS-avtale eller ikke, så burde vi diskutere hvem er det vi burde ha en avtale med. Ja, vi burde ha en avtale med USA, Russland, Kina. Mange av de store økonomiene vi ikke har avtale med, men da kan vi ikke begynne med å si opp EØS-avtalen. Altså det å begynne helt feil plass. Og vi bruker alt for mye tid på å diskutere det som burde vært en selvsagthet, støtt opp om EØS-avtalen. Og jeg sikker på at hvis du spør norske bedrifter, og det har jo vi gjort, så ser vi jo at EØS-avtalen noe av det aller viktigste de trenger for å ha en forutsigbar rammevilkår. Og flere støtter opp om EØS-avtalen nå enn for et år siden, fordi de ser verdien av den. Gabrielsen, så Jagland. Ja, la meg bare gå tilbake til det jeg startet litt med i første sekvensstasjon, fordi det vi gjorde når EØS-avtalen kom på plass i 92. Nettopp litt ut fra lesningen og erfaringen fra Storbritannia og en del andre land, så fremmet vi altså et forslag i 93 om allmenngjøring av tariffavtalen. Mm. Og det var altså ikke måte på til harselering fra høyresiden på hva dette her tullet som nå LO holdt på med var.
Og det en, hvis jeg bare får lov, 30 sekunder, Terje. Ja, det altså ledeplassen til DN i april, nei, mars 1993. Og det altså et skremmende lovforslag som det nå går, som behandles i kommunalkomiteen. Unnskyldningen redsel for såkalt sosial dumping i forbindelse med at arbeidsmarkedet blir fritt gjennom EØS-avtalen. Det selvfølgelig LO som har trumfet gjennom lovforslagets ordlyd. Opprinnelig var tanken å innføre en lov om minstelønn, som ille nok, fra å kjempe for sine medlemmers rettigheter har imidlertid LO for lengst gått over til å kjempe mot alle ikke-medlemmers frihet og rettigheter. Det egentlig en ganske trist utvikling. Et skremmebilde at vi vil bli oversvømmet av arbeidstakere fra andre EØS-land som vil jobbe for en slik og ingenting, og bli skamløst utnyttet. Vi har liten tro på at det kommer en slik bølge av utlendinger for å tilby sine tjenester i et marked med såpass høy ledighet som det i Norge i dag. Når var den fra, sa du? Dette fra mars 1993. Akkurat. Ti år etterpå, så trodde, og det første gangen lov om allmenngjøring ble tatt i bruk, etter østutvidelsen. Og det var altså noen fremsynte politikere, heldigvis, og i mine tidligere kollegaer i LO, som så hvilke utfordringer dette kunne gi. Og gjennom det at vi hadde reguleringer, lovverk til å møte dette, så har vi, i motsetning til veldig mange andre land, klart å håndtere dette gjennom nasjonal lovgivning. Ja, det mange utfordringer. Ja, det burde gjøres mye mer på en del områder. Men først og fremst det handler det om at du også har nasjonale politikere som ikke peker opp og ut, men som tar ansvaret og løser utfordringene som det gir. Og det det man ikke har klart i Storbritannia, det man ikke har klart i veldig mange andre europeiske land, og det det vi må hegne om og sørge for at den nasjonale politikken tar tak i utfordringene som et åpent arbeidsmarked blant annet gir oss. Du nikker, Jagland. Ja, jeg tror at EØS-avtalen har mye større potensial enn det som ofte fremkommer i debatten her. Jeg tror man, det som du viser til med allmenngjøring av tariffavtaler viser nettopp det. Men jeg har lyst til å si til Gjelsvik at Storbritannia gjør nå det samme som Norge gjør. Unnskyld meg, men altså, jeg kjenner Storbritannia ganske godt. Jeg har vært til og med i underhus og såkalt given evidence der. Og jeg har hatt møte med flere forresten, men den brittiske brexit-ministeren. Det som skjedde i Storbritannia var at man fikk for seg, og politikere fortalte folk, at vi kan jo handle med hele verden. Hvorfor skal vi være så avhengig av EU? Og vi kan handle med Kina, vi kan handle med India, vi kan handle med alle. Men ingen fortalte dem at Storbritannia ikke lenger en verdensmakt som kan diktere noe som helst. Og det utrolig mye vanskeligere å handle med systemer som hele tiden driver politikk i handel. Mens EU det indre markedet regelbasert. Og til og med underlagt en domstol. Og det jo det som Norges situasjon. At skal vi, det jo mye enklere for oss å forholde oss til et regelverk, at du har en domstol som avgjør tvister, enn å forhandle med land som hele tiden blander politikk inn i sakene. Og hvis alternativet til å handle med det største hjemmemarked i verden, basert på helt avklarte regler, skal være å inngå frihandelsavtaler av den karakter du snakker om her, så må jeg si at da vi på ville veier. Og bare en ting når det gjelder brexit. Schweiz vil få et stort problem nå. På grunn av at de ikke med EØS, så de ikke omfattet av dette felles regelverket. De har 10 bilaterale avtaler på forskjellige områder med EU. På alle disse områdene må de nå forhandle om konsekvensene av brexit. Og det vil også gjøre for øvrig til at vi får større problemer, fordi disse forhandlingene vil jo man måtte gi og ta litt, og det ikke noe særlig store muligheter for oss da å komme inn i det bildet der. Nå det flere som vil ha replikker, så jeg ber dere være litt kjappere. Først Gjelsvik-versjon.
For det første til forsøket på å forklare den britiske folkeavstemningen. Altså det spørsmålet som britisk folk ble stilt var hvorvidt den ønsket å bli værende medlem av Europeisk union eller forlate den Europeiske union. Et klart flertall av britene stemte for å gå ut av EU. Ja, men jeg forklarte hva, jeg snakket om hva Boris Johnson fortalte dem. Og så det som også kommer frem nå, ikke sant? Senest meningsmålingen den veka her, viser at det også er flertall i folket for at britene skal gå ut av EU og støtte til at Boris Johnson skal gjennomføre den prosessen. Men jeg har lyst til å bringe tilbake igjen til det som Hans Christian er inne på når det gjelder EØS-avtalen og allmenngjøring. Jeg er helt enig. Altså, allmenngjøring har vært et viktig virkemiddel for å dempe noen av konsekvensene av EØS-avtalen og av at du har hatt den store arbeidsinnvandringen. Men likevel så er jo det store utfordringer for store grupper av arbeidstakere i dag i Norge, som følge av at det press på lønns- og arbeidsvilkår, og som følge av at vi blir overkjørt gjennom EØS-avtalen. Og både tariffavtaler, norsk arbeidslivslovgivning blir overkjørt gjennom EØS-avtalen. Ikke minst det som skjer med reisekost og logi, som kan bli en bombe under viktige deler av norsk arbeidsliv, det som har skjedd der. Der det til og med har vært en statsråd i FRP som har stått opp og forsvart det systemet som har hatt i Norge, men det har ikke hjulpet til sjuende og sist, fordi at vi ble overstyrt fra EU gjennom EØS-avtalen. Øyden Halvorsen. Nei, til Gjelsvik dette også, fordi når han snakker om Norges forhold til Storbritannia, så har han selvfølgelig helt rett. Altså, Storbritannia er en av Norges nærmeste allierte, en av våre aller viktigste handelspartnere, en god venn, historisk, politisk, en viktig partner økonomisk. Og Norge har og skal opprettholde et godt, tett forhold til Storbritannia. Men i beskrivelsen din av hvordan den norske regjeringen har forholdt seg til brexit-prosessen, så tar du jo grunnleggende feil. Fordi vi legger til grunn det den britiske regjeringen selv har sagt, er deres røde linjer, hvordan de ønsker et fremtidig forhold til EU, til Europa. Og de røde linjene, de britiske kravene, er jo nettopp ikke kompatible med en EØS-løsning. Det er også problematisk på noen områder knyttet til en EFTA-løsning som har vært skissert. Og så er det, så det handler jo rett og slett om at vi tar britiske politikere og det de sier på alvor. Så er det mye som kunne vært sagt om arbeidslivsdebatten. Men det er klart, da går vi i en lang retning på det. Men det er klart, arbeidsinnvandringen har også gitt et uvurderlig løft til norsk økonomi i den perioden vi har lagt bak oss. Og så skal folk som jobber i Norge ha skikkelige vilkår. Og det er jo også grunnen til at regjeringen jobber aktivt med dette, fatter tiltak både hjemme og har tatt viktige initiativer i EU-systemet, ikke minst også knyttet opp mot det nye kommer straks tilbake til LO og NO, men Anniken Huitfeldt, senest i dag i Klassekampen, så slår du til med et kraftig forsvar for EØS. Ja, og det er jo det som er fordelen med den EØS-debatten som vi har hatt den siste tida. At tilslutningen i Norge til EØS har jo økt. Det er kun i partiet Rødt det er flertall mot EØS-avtalen. Så det er jo en fordel, altså både i SV og Senterpartiet. Ja, blant Senterpartiets velgere så er det flertall for EØS-avtalen. Og derfor så er jeg bare å si at noen sier også til og med FRP nå at de skal reforhandle EØS-avtalen. Så det å begynne å reforhandle avtaler som er inngått i en tid hvor vi var i en mye heldigere forhandlingssituasjon, det er veldig risikofullt. Husk at da vi inngikk EØS-avtalen, det var på Jaglands tid, da var det altså forholdet mellom EFTA og EU. Det var 12 medlemsland i EU, 6 EFTA-land. Nå er forholdet 3-27. Og tro at vi får økt forhandlingsstyrke da, det er ikke mulig. Men det er utrolig viktig i den debatten som handler om norsk arbeidsliv. For her er jo Halvorsen fra Høyre og jeg uenige på veldig mange punkter. Både når det gjelder midlertidige ansettelser, når det gjelder muligheten til å gå til sak, altså gjennom det som kalles kollektiv søksmålsrett. Så jeg mener at når arbeidsmarkedet blir større, på grunn av EØS-avtalen, så må vi hele tiden fatte vedtak som tar vare på det viktigste, nemlig norske lønns- og arbeidsforhold. Du får ikke særlig støtte for den frihandelsavtalen din. Den siste tanken er ikke tenkt enda, og det virker nesten sånn når Jagland uttaler seg. Jeg forstår at han elsker Europa, det gjør for så vidt jeg også. Jeg har ikke sagt at han skal komme i stedet for EØS. Jeg sa jo, du må jo lytte hva jeg sier. Jeg sier at han kan komme i tillegg. Og da har vi en frihandelsavtale, så har vi en avtale mellom EØS-avtalen. Da har du 420 millioner mennesker i de fire landene jeg nevnte, og så har du ca. 450 i EU uten Storbritannia. Det er en fantastisk milliard mennesker vi kan ha handelsavtale med, så kan vi få separate avtaler med andre land, det er jo ikke det, men altså, dette er muligheten vi har. Og så kan du si, dette er en mulighet. Det kommer til å skje. Da må vi gjøre noe med det.
Vi kan gjøre sånn som regjeringen har gjort nå, og forberede oss på at det skal en avtale med Storbritannia, men det kan også tenkes at vi kan ha litt store, større vyer enn det. Og en annen ting når det gjelder EØS-avtalen, som også når vi snakker om å reforhandle en avtale, så det sånn, ja, det muligens at vi ikke får gjennomslag for det, men når du ser på eksport av velferdsytelser, så det en del folk som reagerer på det. Det går an å se på små ting innenfor denne avtalen, som man kan se på, og ikke si at vi må sette oss bak og vi gjøre akkurat sånn, sitt stille I båten. Nei, vi har faktisk innflytelse I Norge også. Men reforhandle noe annet. EØS-avtalen, det noe annet. Tar du initiativ til det, så får du konsekvenser. Da åpner du boka. Ja, nettopp. Da får du reforhandling. Gå ned og sitte og snakke sammen, vel? Jo, men det noe. Du kommer til enighet om noen ting, og så kommer du ikke til enighet om andre ting. Og så kanskje, hvis du får enighet om noe, så får du kanskje en liten forbedring som bedre for Norge. Det går an. Du sitter stille I båten og gjør akkurat som du har gjort hele tiden. Når resten av Europa I oppløsning, Ungarn og hele Sør-Europa, de kommer kanskje til å forlate EU etter hvert. Hva skal vi gjøre da? Ja, men det jo din regjering som på mange av disse områdene sitter, etter min mening, for stille I båten. Så jeg uenig I regjeringens opplegg. Jeg representerer Fremskrittspartiet her. Audun Halvorsen får representere regjeringen. Jo, men du... Hvis jeg en valgkamp, så skal jeg representere Fremskrittspartiet. Det har jeg fått beskjed om, I hvert fall. Men unnskyld... unnskyld, altså... Oi, oi, oi. Så vidt jeg har fått med meg, så sitter FRP I regjering. Forløpig gjør dere det. Ja. Er dere på vei ut? Er dere på meg nå, eller? Ja, se på... Er dere på vei ut? Poenget at vi går til valg på partiprogrammer. Jeg går ikke til valg på fire partiers partiprogrammer samlet sett, sånn kollektiv løsning. Og det gjør alle partiene her. Anniken går ikke til valg på Senterpartiets ideer, selv om de samarbeider I regjeringen forrige gang, og kanskje gjør det I fremtiden. Det ikke sånn vi driver valgkamp. Vi driver valgkamp disse partiene som og det som står I vårt partiprogram, det det jeg går til valgkamp på. Men nå må du rydde opp, Audun. Taler han på vegne av regjeringen? Altså, regjeringen har ikke som sin politikk å skulle reforhandle EØS-avtalen. Det regjeringen derimot gjør at vi fører en aktiv europapolitikk for å kunne påvirke EUs beslutninger på viktige områder for å ivareta Norges interesser. Det betyr at vi tar opp for eksempel spørsmålet om trygdeytelser og eksport av trygdeytelser og justering, altså levekortsjustering for eksempel av trygdeytelser, har vi tatt opp med EU-systemet. Og der jobber vi jo da med støttespillere, som også har samme politisk interesse og standpunkt som oss innenfor de rammene som etablert. Det gjelder også arbeidslivsspørsmål, viktige spørsmål, ikke minst I dagens situasjon. Vi også ser at det en helt annen dynamikk og en helt annen interesse for dette også hos mange EU-land. Så det klart, altså en reforhandling av EØS-avtalen I betydningen å si opp EØS-avtalen ikke regjeringens politikk. Er det plagsomt da at du har et regjeringsparti som går inn for det? Nei, altså jeg opplever at I den grad man uenig om det, så diskuterer vi oss frem til en enighet, og regjeringen styrer på bakgrunn av... I Granavolden så står det at vi gjør disse tingene som sier nå. Men vi ville gått, hvis vi hadde sittet I regjeringen alene, så ville vi vurdert oss å gå på og se på en reforhandling. Det står I vårt partiprogram. Men altså, dette et kompromiss I Granavolden-plattformen som da den refererer til. Men så kan jeg si en ting til om det men, å altså, reforhandle... Det virker jo som denne regjeringen I ferd med å bli et seminar. Nei. Den regjeringen driver utrolig mye god politikk. Ok. Anlid. Seminar, ikke det bra? Debattmøte. Seminaret tar vi på fraksjonsmøte. Vi sitter jo med de samme tallene, eller vi sitter jo med tall nå som viser at det faktisk I alle partier I våre tall, flere som sier ja til EØS-avtalen, enn de som sier nei. Ikke sant? Og det må man jo ta inn over seg. Og EØS-oppslutningen øker I befolkningen ganske betydelig. Og så det litt morsomt på det. Det har skjedd samtidig som EU-debatten har blitt mer til stede I norsk debatt. Fordi at fra I fjor, fra vi begynte å måle og til I dag, så det jo en reell EU-debatt. Og jo flere som deltar I debatten, og flere argumenter som kommer inn I debatten, jo flere slutter opp på mataren. Og det tror jeg fordi at man redd for hva det betyr hvis man reforhandler eller sier den opp. Og vi ser jo det, nå sitter jo vi her, men parallelt med oss så det lokalvalgkamp I hele landet. Og I veldig mange kommuner, spesielt I små og mellomstore kommuner, Sigbjørn, så de livredd for at bare det å sette en EØS-avtale på spill og for reforhandleren kan stille mange bedrifter I en veldig, veldig vanskelig situasjon. Fordi at arbeidsplasser knyttet til EØS-avtalen. Skal vi skape de jobbene vi trenger å skape I årene som kommer, blant annet for å finansiere velferdsstaten, og skal vi sikre at vi løser klimautfordringene fremover, så må norske bedrifter få lov å gjøre det I et større marked, I et forutsigbart marked. Og da kan ikke vi rundt omkring I lokalvalgkampene nå så tvil om de lokale bedriftene får lov å ha gode rammevilkår. Så vi kan ikke fortsette å stille spørsmål om EØS-avtalen. Det vil være veldig problematisk
for mange bedrifter. Så Terje, skal jeg si, vi kan godt diskutere hvordan avtalen løses. Helt enig. Men ikke, signalisere til verden at vi skal reforhandle den. Det dårlig signal. Vi skal først ta med oss LO-sjefen og så Sigbjørn Gjelsvik. Ja, jeg synes det veldig viktig. Nå snakker vi jo som om det en stor enighet, liksom, både om avtalens betydning og økonomien og alt dette sånt, og alt uproblematisk. Og vi har jo hatt, også Ole-Erik, jeg har jo sagt klart og tydelig til arbeidsgiversiden at de må slutte med å bruke EØS-avtalen som brekkstang for å ta omkamper i den norske rettsvesenet. Dette var i fjor. Like mye. Det var regnet som falt i fjor. Nei, det er fortsatt overskyet. Nei, ja. Ja, det er enig. Men vel så viktig er det at regjeringen ikke gjør det og fortsetter med det de har gjort. Når jeg pekte til Storbritannia og andre land, de må slutte med å peke på EU som årsak til at man ønsker å gjennomføre høyrepolitikk og liberaliseringspolitikk. Vi så det når Norwegian presset regjeringen til å åpne for tredjelandsborgere på norske fly, fordi da pekte de at dette måtte vi gjøre i henhold til EU. Helt feil, sa norsk rett. Vi så det når EØS ble brukt som et påskudd fra enkelte rundt i norske kommuner og fylker, når man ønsket å innføre Skiensmodellen, Telemarksmodellen, da kunne man altså ikke gjøre det i henhold til EØS-avtalen. Jo, man kan det. Man har et nasjonalt handlingsrom. Og dette handlingsrommet handler om hvilken politisk agenda og hvilken retning man ønsker. Det klart, når man ønsker mer privatisering, mer liberalisering, så det opportunt å peke til Brussel og si at dette kan vi ikke gjøre. Vi kan ikke ta kampen mot sosial dumping og arbeidslivskriminalitet, fordi EØS legger kjepper i hjulene for oss. Hjelmeng-utvalget som ligger til behandling nå, som sier at vi må kanskje beskatte SFO og kulturskoler. Bare tull! Ja, bare tull! Dette handler om at man ønsker egentlig innerst inne å åpne det offentlige området for mer liberalisering, mer privatisering, og så skylder man på Brussel. Ja. Dette handler ikke om at det Brussel som setter i gang, dette handler om norsk politikk. Gjelsvik, hvis du bare vent. Ja. Det helt i orden at dere kan... Hvis du bare venter litt grann i Gjelsvik, så må vi bare få med oss Halvorsen sitt svar på dette. Ja, dere skyver EU foran dere for å begrunne liberalisering og konkurranse. Ja, jeg er jo ikke enig i det, selvfølgelig. Men jeg helt enig i hovedelementet av det Gabrielsen sier, og det jo at man må slutte å skylde på EU for forhold som ikke EUs skyld, og det gjelder altså ikke bare regjeringen. Det vil jeg si godt fordelt over ikke bare det norske, men hele det europeiske politiske landskapet. Og som flere har vært inne på her tidligere, det har også vært en av beveggrunnene til den utviklingen jeg mener vi har sett. Men kan ikke få spørre på det, si det på den måten? Vil det ikke vært friere fra regjeringens side også å understreke det handlingsrommet vi har innenfor EØS og i vår kontakt med EU, vil ikke det være veldig befriende for debatten? Ja, men jeg er ikke nødvendigvis enig i at vi ikke gjør det. Fordi det også et spørsmål om, altså diskusjonen om handlingsrom i den norske EU-debatten handler ofte om to litt forskjellige ting. Det handler om handlingsrommet man har ved å kunne si nei til enkelte akter, altså legge ned veto, som det kalles, eller om man bruker de mulighetene vi har. Og det klart, i den første betydningen, å bruke de mulighetene vi har, så vil jeg påstå at denne regjeringen fører en mye mer aktiv, mer effektiv europapolitikk enn en del tidligere regjeringer har gjort. Ok, da var det Gjelsvik, og så var det Anniken. Ja, vi må huske at det er ikke så mange EØS-motstandere i panelet, så fint om EØS-motstanderen... Ja, men du har hatt ordet mer enn meg. Ja, ja, men hvis du slutter på EØS, da, så får du meg ta alt det jeg sammen. Det gjør jeg aldri. men altså til det med handlingsrom. Altså, litt av handlingsrommet også, altså det greit at du, Hans Christian, kritiserer Ole Erik for det som har skjedd når det gjelder reisekost og logi. Jeg mener at det hadde vært viktig å forsvare det system vi har hatt i Norge. Men det jo et handlingsrom som da Ole Erik og NO har gjennom EØS-avtalen, ikke sant? Til at det i siste instans faktisk EØS-institusjonene som kan overstyre beslutninger, både tariffavtaler og selv beslutninger i norske Stortinget, selv og høyesterettsdommer. Så til Ole Erik. Altså det som Senterpartiet sier jo at vi vil ha en handels- og samarbeidsavtale til erstatning for EØS-avtalen. Vi ønsker selvsagt gode rammevilkår for norsk næringsliv. Men panelet må jo også ta inn over seg, altså hvor mange land i verden det da som har valgt EØS som modell for samarbeid med EU? For uten Norge
så det noen 100.000 islendinger, og så først Hans Adam, den andre i Liechtenstein. Og jeg var i Liechtenstein i sommer, det fint land det, men altså det et land som både i folketall og i areal mindre enn Arendal kommune. Og det å da liksom si at nei, den løsningen som vi har sammen med Island og Liechtenstein, det det beste av all verden, men vi må for all del ikke se hva 65 millioner briter gjør, eller hva 8 millioner sveitsere gjør, eller hva Kanada gjør, eller Sør-Korea. Så poenget jo det at EU har handelsavtaler og handels- og samarbeidsavtaler med land over hele verden. Og det liksom å tviholde på at EØS kun det eneste som kan fungere, det synes jeg en ganske naiv forestilling. Så bare en siste ting. Altså når Anniken kritiserer høyresiden for blant annet arbeidslivspolitikken. Ja, men da synes jeg faktisk også at Arbeiderpartiet må se til å stå opp for de synspunkt som norske arbeidsfolk har på ulike saker som gjelder EØS. Eksempelvis når det gjelder styring over energi- og industripolitikken, det var en samlet norsk fagbevegelse som gikk imot at vi skulle avgi suverenitet på det området der. Arbeiderpartiet gikk i kompaniskap med regjeringen og sørget for at det EU som får makt også på det området i fremtiden. Så at hvis en skal bruke handlefriheten i EØS, så må en bruke reservasjonsretten, og så må en spille på lag med de kreftige samfunnet som ønsker mer nasjonal råderett. Anniken Huitfeldt. Men dette er jo gjennomgående Senterpartiets argumentasjon, at her bestemmer EU alt. Og det er der du egentlig liksom en tjener omtrent for høyresiden. Ta det som ble snakket om her, om Norwegian for eksempel, at de skulle kunne bruke endre loven sånn at de kan bruke thailandske lønns- og arbeidsforhold på norske flyvninger. Jeg sa nei til det da jeg var arbeidsminister i vår felles regjering. Og så gjør altså høyreregjeringen om på den beslutningen og skylder på EU. Så det som jeg synes paradoksalt med Senterpartiet, som mener at vi har kommet veldig dårlig ut av EØS-avtalen, og så sier de, la oss slette den og begynne på nytt. Du sikker på at vi da kommer bedre ut? Altså hvis vi ser på Storbritannia, de kommer ikke bedre ut. Og det som burde bekymre oss da, som en del av Norden, hvis vi ser på hva som skjer nå mellom Irland og Nord-Irland, hvor grensespørsmålet det brenner. Hvor det blir stadig vanskeligere å få til handel og samarbeid. Nå skal altså Schengen-grensen gå mellom Norge og Sverige. Og hvilke katastrofale konsekvenser det vil få for nordisk-skandinavisk samarbeid. Så hvis du ser da, ikke sant? Vi forhandlet EØS-avtalen 12-6 efter EU. Nå har forholdet 27-3. Så tror du liksom at vi kommer mye bedre ut. Jeg er for å bruke handlingsrommet. Jeg er for å ta mer konflikter med EU. Diskutere mer, ta mer fighter. Men å reforhandle, åpne boka og si at nå fristiller vi alt og starter på nytt, det mener jeg en veldig stor risiko for hele det norske samfunnet. Ja. Vi skal ta og... Helt fint. Vi skal ta og heve blikket litt nå på slutten av debatten, og jeg vet at dere kommer helt sikkert til å si litt mer om EØS også nå på slutten, men begynne med deg, Torbjørn Jagland. Vi har altså ingen... for å si det veldig enkelt, da, Europa-debatt i Norge. EU-medlemskap står ikke på dagsorden. Jeg vet hva du mener om EU og EU-medlemskap, men er vi for selvtilfreds her hjemme? Er vi for trygge økonomisk, slik at vi ikke tar den nødvendige debatten om vårt forhold til Europa? Det kan godt hende, men jeg tror vel at det skyldes vi er fornøyd med den EØS-avtalen vi har, og vi ønsker ikke å ha en tredje omgang om medlemskap, fordi vi husker hvor opprivende det var. Mm. Og jeg ser ikke for meg at det skal skje en gang, for en tredje gang i nær fremtid. Derfor så er det veldig viktig for meg i hvert fall, at vi beholder det som vi har. Fordi hvis vi ser på verden i dag, så er jo det veldig mye... Hele det internasjonale oppsettet som ble laget etter 2. verdenskrig, det er jo under press. Og jeg tror at det er veldig klokt av Norge å velge det som står støtt fortsatt. Mm-hmm. Nemlig det europeiske systemet. Og ikke begynne å snakke om sånn som britene gjorde, men som jeg tror de skjønner at ikke går. Nemlig at nå skal jo vi forholde oss til resten av verden. Det skal vi selvfølgelig gjøre. Men og bli avhengig av resten av verden, og så droppe det som er veldig gjennomregulert, basert på internasjonale traktater, det gir oss som småstat en veldig, veldig stor sikkerhet. Mm. Og hvis vi skulle bidra til
være en av aktørene I å undergrave også dette systemet som vi har her I Europa, så mener jeg vi gjør en stor utenrikspolitisk feil. Det slik under Arendalsuka at mange av deltakerne har det veldig hektisk, og om to minutter så må LO-sjefen forlate oss. Men du skal få sjanse til å si noe om Europadebatten I Norge før du løper. Jeg skal gjøre det litt kort, men allikevel, det veldig riktig som Torbjørn peker på, hvilken opprivende debatt vi hadde tilbake I 94. Jeg for ung til å huske 72, men ut fra det jeg leser, så var ikke debattklima noe så veldig mer vennlig den gangen. Og så var det, som jeg sa innledningsvis, at vi har en god tradisjon I Norge til å finne gode kompromisser. EØS-avtalen et slikt kompromiss som hindrer altså den handlingslammende splittelsen som vi blant annet ser I England I dag. Og det heller ingen, hva skal jeg si for noe, yttre faktorer nå som tilsier at en slik debatt skulle blusse opp igjen. Og det som vi har vært inne på, det en stor og vært en medvarende motstand mot norsk medlemskap. Men tilsvarende altså etter 25 år fortsatt en stor og faktisk litt økende oppslutning om EØS-avtalen. Og det viser kanskje på mange måter at et slikt kompromiss, kjedelig som det kanskje noe som står seg. Men som jeg har sagt, du kan ikke ta for gitt fordi du har en avtale og bruke hvordan du bruker det nasjonale handlingsrommet, den nasjonale politikken, for å møte utfordringer som vil komme tid om annen. Og da krever vi og jobber hele tiden for at man har en helt annen pågåenhet, for eksempel I kampen mot sosial dumping, enn det vi har hatt nå og sett nå de siste 6 årene med denne høyre regjeringen. Og klarer vi det, så vil også oppslutningen, tror jeg, kanskje holde seg. Men man skal aldri være redd for kunnskap og bringe det inn I debatten. Men jeg tror det viktig å ikke undervurdere betydningen av den nasjonale politikken og hvordan vi I fellesskap møter det, og ikke gjøre de feilene som mange andre gjør, og jeg skylder på andre, fordi man ønsker en mer privatisering og en mer liberal politikk. Vi gir Hans Christian en applaus på veien ut. Anniken. Jeg tror ikke vi får noe nasjonal EU-debatt med det første. Men hvis vi fortsetter der hvor Jagland begynte og snakker om økende konflikter, Kina, Russland, USA, så det klart at politisk samarbeid med EU-landene viktigere nå enn før. Det ser vi når det gjelder Parisavtalen om klima. Det ser vi når det gjelder Iran-avtalen. Og det ser vi når det gjelder ikke minst forholdet til Russland. Så den politiske kontakten og samarbeidet I en tid hvor det blir økende konflikter, det kommer til å bli viktigere for Norge I tida som kommer. Gjelsvik? Nei, altså for første, nå gikk Hans Christian, men jeg synes det veldig bra. Det som han sier, at han I hvert fall åpen for mer kunnskap, å for øvrig utrede alternativ til EØS-avtalen en gang I tida, blant annet på oppdraget fra Hans Christian. Og det blir jo spennende å se den interne debatten I LO. Da poenget at EØS-avtalen ikke en gitt størrelse. Altså når jeg snakker om et nasjonalt kompromiss, poenget at EØS-avtalen endrer seg stadig, både gjennom at det kommer nye direktiv, men også nye fortolkninger av avtalen. Og det jo derfor debatten hele tiden fortsetter om EØS-avtalen også, ikke minst innen de fagbevegelsen sin rekke. Når det gjelder spørsmål om EU-medlemskap, så ser jeg ikke helt for meg at det kommer til å komme på dagsorden I overskuelig fremtid, men hvis det gjør det, så I hvert fall ganske overbevist om resultatet. Du også motstander av norske EU-medlemskap. Jeg motstander av norske EU-medlemskap, ja, men det gjelder ikke det omtrent alle. Nei, kanskje Høyre for EU-medlemskap, men altså, Fremskrittspartiet mot EU-medlemskap, og det som problemet til EU nå, det jo at de har vokst alt for raskt, slik at fremmedgjøringen for mange av innbyggerne innen I EU blir mer og mer fremmedgjort fra de beslutningene som fattes I EU. De kjenner seg ikke igjen I beslutningen, og det utbredt seg også på områder hvor de ikke det ser relevant for det som var de fire frihetene som var selve grunnlaget for EU. Det brer om seg. Så jeg tror at dessverre at utviklingen I EU går I en retning av at andre land I EU kommer til å bryte ut av EU. Det tror ikke jeg nødvendigvis veldig bra for Europa, men jeg tror det konsekvensen av at mange protesterer på en del av de direktivene som kommer fra EU I andre land I Europa, og konsekvensen at motstanden mot EU-medlemskap kommer til å øke. Annelid? Nei, jeg helt enig I at vi tror at mange av de store utfordringene vi skal løse I 10 årene foran oss, kommer vi til å løse I samarbeid, tett samarbeid med EU.
Det må vi sikre at vi gjør gjennom EU-avtalen, ikke sant? Så jeg tror det beste for oss i hvert fall at vi jobber nå for å sikre at vi har i Stortinget 21-25 en helt klar holdning til at vi står samlet om EU-avtalen. Og så jo naturligvis alltid NO redde til å ta en EU-debatt, men jeg tror ikke det kommer til å være aktuelt med de første årene, og en medlemsdiskusjon ser ikke jeg for meg at vi har nå i den nærmeste fremtiden. Europadebatten sett fra UD? Nei, jeg tror resten av panelet har vært inne på helt sentrale elementer i den. Jeg veldig enig med Anniken Huitfeldt i det hun sier om at i lys av ikke minst den globale utviklingen, maktskifter, en bilateralisering av internasjonal politikk, som gjør det mer krevende for små stater å stå alene, så vil vi måtte fortsette å samarbeide tett med EU og med EU-landene. De er våre naboer, de er våre nærmeste venner, de er våre tetteste handelspartnere. Og jeg tror også at det vil, i lys av den mer usikre internasjonale situasjonen, så vil det også tvinge seg fram en ny debatt om Norges forhold til Europa. Kanskje ikke neste år eller om fem år, men altså i lys av en utvikling som det er grunn til å anta at vi finner sted. Fordi altså, EU og for så vidt da EØS-avtalen er jo selve definisjonen på internasjonalt samarbeid. Og det er klart vi har sterke interessefellesskap, verdifellesskap med disse landene og med EU. Og i den situasjonen hvor det globale miljøet blir rett og slett tøffere, så trenger vi de samarbeidspartnerne. Ja. Arendalsuka har som målsetting at både vi som står her og dere som sitter og lytter forhåpentligvis er blitt litt klokere etter debatten enn vi var før. Tusen takk for at dere kom, og tusen takk til panelet.